Da har jeg fått med meg Magnus Nord med meg til et intervju. Og du, Magnus, du har brukt video veldig mye. Og det jeg lurer litt på, det er, nå begynte du egentlig med video? Ja, det er jeg ikke helt sikker på, Halvdan. Jeg har en viss peiling. Det er tidlig 2000-tall. Jeg husker jeg hadde en studentassistent som het Kjetil Østreng. Han viste meg en programvare som faktisk filmet det som skjedde på skjermen, og man kunne legge på fortellerstemme. Og den digitale undervisningen min hadde vært veldig mye verktøypreget frem til det. Det hadde vært sånn at jeg hadde laget tasteveiledninger med skjermutklipp, og det var helt revolusjonerende, for jeg kunne vise hvordan det så ut på skjermen med å klippe ut skjermbilder, og klikk 1 her, klikk 2 der, klikk 3 der. Og så fikk jeg plutselig en programvare der jeg kunne spille inn det på video og øke kvaliteten ytterligere. Så det må ha vært tidlig 2000-tall. Det er jeg helt sikker på, det er at jeg la ut min første video på YouTube i 2008, så det må ha vært i momentet rundt der. Ok. Og så er det dette viktige spørsmålet. Hvorfor begynte du med video i naturundervisning? Jeg tror det falt veldig naturlig for meg, i og med at jeg har et handicap i forhold til dysleksi. Det at jeg uttrykker meg veldig dårlig skriftlig. Og så bygger man gjerne opp da kompensatoriske evner, og for meg så har det å snakke blitt kompensatorisk evne. Så det har vært veldig naturlig for meg å kunne uttrykke meg muntlig i stedet for skriftlig. Og i forhold til nettbasert undervisning så er det jo sånn at man skal alltid gjøre en vurdering i forhold til hvilket medium som kommuniserer best. Men jeg har vel en tanke om at jeg har veldig lett for å gå til video, for det er rett og slett det mediumet jeg behersker. I modul 2 i NetPad 2 så snakker vi mye om læringsdesign. Og du har snakket litt om det, men hva tenker du, når er det mest egnet til å på en måte bruke video, og når er det ikke egnet? Fordi det er en veldig ressurskrevende jobb. Ja, der jeg begynte er i hvert fall jeg helt sikker på er en veldig fornuftig greie. Det er i forhold til å skulle lære bort typ verktøykunnskap, klikk her, klikk der. Ja, disse gamle tastelæreveiledningene mine, de fungerte de, men det er jo ikke noe tvil om at når du får vite akkurat hvor du skal klikke en, så såkalt how-to-videoer, det mener jeg har jo en enorm styrke i forhold til å lære bort ferdigheter i forhold til digital kompetanse. Og så er det jo da sånn at i hvilken medium, i hvilken teksttype formidles budskapet best? Jeg, som jeg sa, har jo veldig lett for å gå til video. Jeg må ofte ha med meg kollegaer på laget til å vurdere av og til om det kan være mer forhåndstjenlig å bruke en annen teksttype. Jeg er veldig sikker på at i forhold til læring, og i hvert fall av ferdigheter, så er animasjoner er en fantastisk måte å lære ting på og forstå prosesser på. Men det er jo så ressurskrevende. Men hadde jeg hatt muligheten, så hadde jeg nok lagd veldig mye animasjonsfilmer som viser ting. Så blir det jo sånn, kost-nytte da. Hvor lang tid tar dette faktisk? Og for meg så går det veldig kjapt å lage video. Jeg vil si at det tar, hvis det tar 10 minutter å spille inn filmen, så tar det meg 5 minutter å forberede meg, og 10-15 minutter i post-production, og så publisere dette her. Så hvis du snakker om at det tar 2-3 ganger lengre tid for meg å produsere en video enn selve innspillingen. Og så er jeg veldig innstilt på dette som heter godt nok. Så hvis jeg sier en feil, så klipper jeg den vekk, eller så kan det være greit nok av og til at jeg sier denne feilen. Så det å ikke ha for høye forventningsnivåer gjør jo at jeg kan spille inn video relativt raskt. Jeg vet jo mange som begynner med dette her, kommer i det som kalles retake loop, at de aldri blir fornøyd, og da tar jo plutselig dette mediumet veldig lang tid, og kanskje vært mye enklere å produsere innholdet som tekst. I NetPad 2 så snakker vi da om læringsdesign, og du blir kjent med et begrep som heter det bærende element. Og vi har jo hatt noen diskusjoner på kammerset som går på gjerne at det er gjerne hvor mye video skal du ha i et nettkurs, og det blir jo gjerne på en måte bærende for formidlingen.
Og da har jeg egentlig på en måte to spørsmål til deg. Det er egentlig, hva menes det med det? Og hva legger du i at video eller er et bærende element i et nettkurs? Ja, jeg lærte en gang for lenge siden selv at nettkurs, eller MOOC-er som jeg holder på, de har på en måte tre bærende elementer. Det er teksten, enten om den er egenprodusert eller produsert av andre. Og så er det videoen, og så er det tester og oppgaver. Og jeg pleier ofte å dele tester og oppgaver hver for seg, så ofte sier jeg at det er fire bærende elementer i mine nettkurs. Og da er det litt forskjellige måter å bygge opp nettkurs på. Veldig mange av sånne internasjonale studier har på en måte en mal som de bygger opp på, som er tekst, video, oppgave. Og det gir et forutsigbart læringsdesign, slik at studenten han forventer jo en måte at det kommer litt tekst, og så kommer det en video, og så kommer det en oppgave. Og det er veldig lurt å ha forutsigbart læringsdesign. På våre MOOC-studier på Høgskolen Østfold så bruker vi jo baklengs planlegging som et utgangspunkt for det vi lager. Og da er det ofte sånn at hva er forhåndstjenlig, ser vi ofte på. Og i hvert fall når jeg jobber sammen med Eva Brattvold, så blir jeg alltid utfordret på å finne det beste bærende elementet for å kommunisere det innholdet vi ønsker. Men det blir ofte sånn at vi jobber i team, og da blir det ofte at Eva produserer teksten, og jeg ender med å produsere videoene. Nå ga du en ganske god forståelse og kontekstualisering av hva som på en måte kan være et bærende element i et nettkurs. Men hva er det du legger i begrepet, og hva er et bærende element for deg? Takk skal du ha for den rette settelsen, Halvdan. Jeg skal prøve etter beste evne å svare på det. Ja, det bærende elementet, altså hva er hovedkommunikasjonsplattformen da, på en måte? Jeg tror jeg vil velge å bruke et eksempel fra tradisjonell undervisning for på en måte å forklare hva jeg legger i det. Det er jo sånn at i tradisjonell klasseromsundervisning, formidlingsbasert frontalundervisning, så er ofte det bærende elementet i undervisninga, det er at læreren står foran sitt publikum, elever og studenter, og formidler budskapet. Da vil jeg si at selve forelesningen eller snakkinga til læreren er det bærende element i forhold til det læringsdesignet som klasseromsundervisninga er. Og så vil jeg si, i veldig mange av de MOOC-studiene som jeg har laget, spesielt hvis jeg har laget de alene, så blir video det bærende elementet. For jeg erstatter da klasseromsundervisningen, som vanligvis ville skjedd, med en video som er betraktelig kortere og mer konsis enn hvis jeg skulle sagt det i et klasserom. Men da er det på en måte at jeg har flyttet undervisningen i klasserommet over i et annet format, nemlig video. Og det videoelementet blir ofte det bærende elementet i mine nettkurs. Meg og deg, Magnus, vi har holdt på med MOOC-produksjon i en del år. Og vi har hatt ulike tilnærminger til dette her. Jeg jobbet ved en stor institusjon som hadde mye ressurser. Så de hadde et eget TV-studio, de hadde egne videoprodusenter og så videre. Og når jeg da var i kontakt med undervisere i høyere utdanning, så var det mange som gikk direkte til video. Og så gikk vi noen runder med det og så at dette var veldig ressurskrevende. Det kreves mye tenkning rundt planlegging, produksjon, etterarbeid, det skal inn i et helt design og så videre. Og du har jo mye erfaringer med dette her, men du gjør det jo veldig raskt, fordi at for deg er dette her nærmest egentlig helt naturlig, vil jeg si. Men for å komme opp på ditt nivå, og så er det jo noen som må gå en vei, sant? Så du må jo begynne et sted. Og kan du på en måte beskrive litt dette her, hva er det som er ressurskrevende i videoproduksjon? Og hva er det som tar mye tid for de som skal sette i gang med det? Huet er det største problemet. Det at preferansen din er jo egentlig TV. Og TV er jo high-end produkt som kommer. Så det første jeg pleier å predikere, det er low-end.
at du god nok i det du produserer. Dette skrev jeg også masteroppgaven min om, og spurte studenter fra mange institusjoner om hvordan de opplever lærerens egenproduserte video som læringsressurs. Og nesten alle studenter sa at de var superfornøyd med videoene fra læreren sine, enten de var ett minutt eller de var 45 minutter lange. Så på en måte så det der med å ikke ha for høye forventninger, hverken på videokvalitet eller formidlingsevnen din til å begynne med. Vi må begynne et sted, og det sannsynligvis godt nok for dine studenter. Og så skal jeg ikke legge skjul på at jeg stadig har perfeksjonert meg. Og hvis du ser på en video jeg lagde for 10 år siden, så gremmes jeg nå over teknologi og kommunikasjon og sånne ting. Men det fordi at jeg har blitt på en måte en sånn videofrik, og det synes jeg ikke lærere skal være. Så har det jo alltid vært en stor fortvilelse for meg, det å få tilgang til godt nok utstyr. Så hvis jeg først legger masse arbeid og lager en god video, så synes jeg det kjempekjipt at den har enten dårlig lydkvalitet eller videokvalitet, fordi at jeg ikke har tilgang på dette. Jeg har jobbet på høyskolen i Østfold i all min tid, og jeg har skult til andre institusjoner som har hatt læringsverksteder og medieseksjoner og sånne ting, som hjelper til med produksjonen. Men jeg har jo aldri hatt de ressursene og det støtteapparatet rundt meg, så jeg har alltid måttet gjøre alt selv. Så hvis du har tilgang på din arbeidsplass til noen som kan hjelpe deg med å spille inn video, kanskje gjøre post-production for deg, så det jo ingenting som bedre enn det. Men jeg tror hverdagen til de fleste, den består i at du må lage selv. Og da handler det om sette seg foran PC-en, prøve å titte litt sånn rett inn i kamera 90 grader, ha en god mikrofon, og spille inn med webkamera. Kanskje begynne å tenke litt på hva som bakgrunnen din. Det en bokhylle med mange boktitler som studentene begynner å lese på eller noe sånt nå? Jeg tror det ganske lurt å ha en relativt nøytral bakgrunn, eller bruke teknologi til å blur ut bakgrunn. Men start lavt, og ikke sett for høye krav til deg selv, og så finnes det veldig ofte hjelp å få, enten av et læringsverksted, eller kanskje av en god kollega. I NetPad 1 og NetPad 2 så lærer du nå om ulike tilnærminger til på en måte, hvordan du skal sette i gang med videoproduksjon. Og kanskje et sånt viktig stikkord planlegging. Og man sier det at hvis man planlegger egentlig på en måte veldig godt, så vil det på en måte kutte ned tiden da, for selve den videoproduksjonen, sånn at du ikke havner i den her retake-loopen. Jeg synes det var et veldig godt begrepp. Og hva dine erfaringer, og hva rådene som du egentlig vil gi til de som skal sette i gang med videoproduksjon når det gjelder planlegging av videoer? Hva dine erfaringer der? Det skulle jeg egentlig sagt, Halvdan. Det skulle jeg sagt at det viktig å sette opp et manus, og det viktig å sette opp en dreiebok for hva som skal være i bildet og sånt nå. Sannheten, vet du, det har jo jeg aldri gjort selv. Okay. Så her det litt forskjell på hva jeg lærer bort i dette studiet, og hvordan det i praksis. Men det jeg kan i hvert fall si da, det at ved å tenke godt gjennom hva du skal si, hva budskapet ditt i videoen, det med å begynne på baklengs planlegging med å tenke, hva det vi ønsker å oppnå med denne videoen? Det å ha budskapet klart, og ha tenkt gjennom hva du skal si, det gjør at videoen blir kortere, i hvert fall for meg, og det tror jeg gjelder de fleste andre også. Og så har vi jo lært noe om i dette kurset at det ikke lurt å ha alt for lange videoer. Så jeg merker vel litt selv at jo bedre forberedt jeg jo kortere blir videoen. At jeg kommer ned til kort og konsist det jeg skal si. I forhold til dette intervjuet her, så har jo Halvdan og jeg, vi har tatt utgangspunkt i noen spørsmål, som jeg har fått se på forhånd, og forberede meg på hva jeg skal svare på de ulike spørsmålene. Og det kan være med på å få det mer konsist, det som formidles i videoen. Men det jeg veldig ofte gjør, det at jeg setter opp en gul sånn post-it-lapp, og den plasserer jeg så nærme linsa som overhodet mulig, med punktene jeg skal si. Og så merket dere kanskje ikke, men jeg hadde akkurat et klipp mens jeg tenkte meg om, og det bare klippte jeg vekk i post-production, slik at ikke det skulle bli tydelig for dere. Og så handler det om å ha det nærme. Har vi teleprompter, sånn som du kan se gjennom, sånn som du har i Dagsrevyen og sånt nå, så jo det beste. Men hvis jeg begynner å titte nå, så ser jo dere at jeg ser på notatene mine som under skjermen, og det blir veldig rart hvis jeg gjør det. Så jeg må prøve å titte
sitte i kamera der dere befinner dere, og så er det å ha notatene mine med kulepunktene på den post-it-lappen da, så nærme som mulig kamera. Og mange kameraer har også et sånt visningsbilde, sånn som jeg har her nå. Hvis jeg nå titter, så ser jeg på visningsbildet. Veldig naturlig for meg å titte i visningsbildet, men det ser rart ut for dere. Og avslutningsvis, Magnus, så er det jo alltid dette her som går på hva er det gode råd? Og hva er ditt råd til undervisere i skolen og høyere utdanning og de som ellers som jobber med opplæring? Har du noen sånne, ikke en smørbrødliste, men har du noen sånne bullet point på hva er gode råd for å komme i gang med videoproduksjon i, når man skal lage en nettbasert undervisningsopplegg? Ja, det har jeg prøvd å si noe om i modul 5 i NettPed 1. Der har jeg fått lov til å briljere og kose meg med å lære bort dette med video. Men jeg vil vel egentlig si at det viktigste er å ikke sette for høye forventninger til seg selv. Og den største bøygen for de fleste, det er å få ut den første videoen offentlig på YouTube som jeg gjør da. Min erfaring er at fra den første videoen ligger på YouTube, så er skrittet til neste forbedringspunkt er mye, mye kortere når du har kommet ut og fått produsert og lagt ut den første filmen din. Og så skal vi jo komme tilbake til litt om video, men om nettproduksjon generelt, når jeg får lov til å fortelle noe om det som er HIØ-modellen for MOOC-produksjon i modul 3 i dette studiet.